kjærligheten på 50-60-70-tallet, og hva mener de selv er de største utfordringene for sosiologien i dag? Jeg skal begynne med 10 minutters innledning fra hver av dem. Nils Christian Elst. Og fordelen med å være så gammel, så har man jo da levd sitt forskerliv parallelt med fagets utvikling. Så da skal vi forsøksvis få høre både om fagets utvikling og noe om deres egen forskning. Ja, takk for invitasjonen. Kan dere høre meg nå? Ja. Greit. Da vil jeg først høre, sier jeg liker så veldig godt å være bauta. Jeg trodde jeg da måtte stort sett holde kjeft. Jeg er ikke hugget i stein. Så jeg legger bort den, jeg får lov å være meg selv allikevel. Kanskje en liten stund til. Og så ble jeg spurt, og det er tre spørsmål her. Hva er de sosiologifagets viktigste endringer fra vår ungdom til nå? Da må jeg også si at ja, men det var jo ikke noe sosiologifag det jeg begynte. Det hadde seg sånn, jeg har skrevet noe om det i dette nye nettstedet deres, hadde seg sånn at jeg hadde en klassekamerat som hadde en søster, storsøsteren, og det var litt sosiologi på jussen. Og jeg var hjemme, det var Fredrik Barth, han antropologen. Og så var jeg hjemme der, og så lå den og slang i stuen. En bok som hun skulle ha i sitt juridiske studium, og det var sosiologi 1 og 2 av MacEwer Society, A Textbook of Sociology. Da var jo jeg solgt. Det var en fantastisk bok for meg den gang. Jeg har ikke turt å åpne den senere. Men den handler jo om alt det viktige, ja, det som du har snakket om nå, om samhold, sosialt liv, alt det som en gikk og lurte på, det snakket han om. Og da var det jo noen tvil, dette måtte jeg jo skjønne mer om. Og så så jeg meg litt om da, litt forvirret, jeg gikk visst enda i gymnas. Men det var jo liksom ingen som bestyrte det, det var ja, den gamle er jo ikke sunt da, men han var ikke lett å spørre. Og så var det nok noen andre som jeg burde ha visst om, men ikke visste, for dette var rett etter den andre verdenskrig. Men så jeg kunne spørre bøker, og prøvde å spørre noen folk jeg møtte sånn av og til. Og så var det jo det at, efter å ha gjort det litt, så ringte det på en dør. Ja, jeg bodde oppe på Nordberg en gang, og der sto det en annen ung mann. Og han sa at han også hadde hørt at jeg var interessert i sosiologi, og det var fint av han også. Og det var Odd Ramsøy. Og så kjente han en tredje, og det var Olav Skårdal. Ja, så snakket vi mye sammen. Og så var det noen av oss, det var helt sikkert ikke meg, som fant på at ja, men de kunne jo få kanskje noen lokaler nede på universitetet, og det fikk vi også. Fikk et rom på Halling skole, men de pusset opp selv, men universitetet talte malingen. Og fra det vokste det ut. Så det begynte liksom veldig luftig, og Brodersen visste ikke vi om den gangen, og det var jo litt fordi han hadde vært medaktiv i krigens tid, og hadde mange vanskeligheter, for han hadde vel vært sånn som hadde lært kontakt med okkupasjonsmakten, og brakt videre kunnskapen derfra til den andre siden, og da er det veldig vanskelig å komme seg etterpå, ut med liv og anstendighet i behold. Som Wilhelm sa da han kom tilbake, du skulle komme tilbake før Arvid, sa han, og det tror jeg han har helt rett i. Ja, og da var det det at vi begynte med forskjellige ting, og så ble vi jo pålyttet lærere. Ja, det var en sånn gammel elite nede på UB, som var enig om at vi måtte jo hjelpes, reddes. Og så fikk vi den første professor. Jeg kan åpent innrømme at vi var ikke bare glade for de som hadde liksom startet som en slags studentkollektiv, men sånn, det skjedde over våre hoder, og han kom. Og i følgende etter, så kom jo, som du nevnte, Parsons og mange andre av de store. Ja, hvordan tok samfunnet det? Hadde jo ingen innflytelse, denne gruppen her. Det var ikke noe interesse for dette. Eneste av utlendingen som skapte noen interesse, det var Lazarsfeldt.
han var en outgoing man, og spesielt så ble det lagt merke til. Han sa i Dagsavisen rett før det amerikanske valget mellom Dewey og Truman, så sa han, jeg behøver ikke noe valg, det er opplagt at Dewey vinner. Han sa det en par uker før, fordi alle sosiologiske studier viste at det var Dewey som ville vinne. De hadde bare glemt å spørre folk som bodde i underetasjen. Og så ble det andre som jeg satt sammen med ham på det hotellet han bodde da valgresultatene kom inn. Og han var den mest pinede mannen jeg har sett. Han var så glad, for han ville helst at Dewey ikke skulle vinne. Men så var det jo all hele det systemet han hadde bygget opp av meningsmålinger og sånn, sa jo at Dewey ville vinne. Så altså, hans hjerte vant, men hans profesjon tapte. Så dette var ganske tunge tider for ham. Men jeg hadde et stort intervju, jeg drev som journalist for å finansiere studiene, og jeg hadde et digert intervju med ham, og jeg vet at han kjøpte med seg, tror jeg var 20 eksemplarer av avisen hjem til USA, når han reiste hjem, så han synes han fikk noe ut av det. Ja, hvordan ble vi mottatt? Ble sosiologene mottatt? Ja, jeg tror ikke noe særlig var oppmerksom på det, ja. Og nå skal jeg si noe litt sånn, ikke bare hyggelig, og det er det at Sverre Holm, som var den første professor, han var kjempegod når han skulle holde takketaler og bringe sammen folk og var helt sånn sprudlende og snakket med enkle gode ord og setninger som mange kunne jo snakke. Men når det gjaldt sosiologi, så var han jo veldig tynget av, det var i grunnen latin på norsk, iblandet litt algebra. Og det var tungt, og det var ikke noe som slo han i den norske offentligheten. Og da bodde vi i Løkkeveien, og flyttet dit da, og via det fine kontoret vårt. Aling. Og der satt en fru Sakslund i midten, og så var det Sverre Holm, og så var det en også lånt ut lokalet til strafferettsprofessor Andenes. Og jeg snakket en god del med han, og jeg skjønte jo alt hva han sa. Men jeg skjønte ikke det som mange av sosiologene sa, og ikke var interessert i å skjønne det heller. Og da, hvorfor det da? Ja, Anne snakket et klart norsk, og snakket om sånt som jurister er opptatt av, nemlig forhold i det norske samfunnet. Så da endte jeg på en måte med å bli sosiolog sammen med juristene, og der har jeg vært veldig glad over å få være. Og der ble det ikke av liten betydning hva sosiologene sa. Jeg var ferdig videre med det. Jeg er hovedtema, og det var flere sosiologer der etter hvert. Sigurd Skibæk var der en periode. Hva prøvde vi å si? Vi prøvde å si at det kan jo godt hende at lovbrytere ikke er en egen rase, eller en egen folkeferd, noe helt fremmed. For det var mye av forståelsen den gang. Jeg husker jeg ble kjent med statsadvokat Nils Parelius, og han fortalte fra statsadvokaturen at en av hans kollegaer nå hadde fått en trafikkbot, og han overveide om han nå måtte si opp. Han var godt over grensen. Han var blitt i den andre verden. Og veldig meget av det som jeg holdt på med, det har vært å prøve å si, det er noen folk det også. Og det ble ikke alltid like behagelig og stillferdig. Siste eksempelet på dette hadde jeg jo da under Breivik-saken, eller før det. Noen spurte meg hva skulle skje med ham, og jeg sa, jeg håper det skjer det vanlige. At han får det sånn som vi pleier å gjøre med andre lovbrytere. Og når han kommer ut, må han selvfølgelig betraktes som et vanlig menneske som har vært gjennom sin straff. Det kan jeg nok trygt si at sjelden har jeg fått så mye utskjelling som da. Så det var mulig å si noe sosiologisk, synes jeg da, moralsk om dette, og bli hørt og bli lyttet til. Men verre gikk det jo, siden du har nevnt Pax, Fredrik. Verre gikk det jo med en studie av fangevokter i konsentrasjonsleire. For den falt offentligheten meget tungt. Hva heter det for øynene? Hjertet. Det var på brystet. Ja, det er vel hjertet de tenker på. Der snakket jeg jo med dem som hadde drept, og med dem som ikke hadde drept, i den samme situasjonen. Og jeg spurte ikke hvorfor de hadde drept, og hvorfor de ikke hadde drept. Jeg spurte litt om hvordan de så den annen.
Hvordan så de på de jugoslaviske fangene som kom i svære båtlaster og med en dødelighet i Narvik i Beisfjord, med en dødelighet helt på høyde med Auschwitz? Så jeg ser med litt skepsis på de hvite busser som drar til et sted sørover. De kunne heller dra nordover og se hva som skjedde i Norge med norske vakter som utøver. Og så var jeg dristig nok. Dristig? Dristig, selvfølgelig ikke hva jeg gjorde. Jeg sa at ja, det er vel ikke så, de er ikke så annerledes de enn oss andre. De var kommet i en situasjon, og det har stått for meg som noe veldig viktig i sosiologien i det hele tatt. Prøve å legge forutsetningene til rette for at vi får øye på hverandre som medmennesker. Det synes jeg er en helt sentral del av vår oppgave. Nå har ikke jeg tenkt så mye på hva vår oppgave var. Jeg har kommet til sosiologien fordi det var interessant. Prøv å skjønne det. Hva som foregikk. Og dette her, men det var ikke noe herlig mat i det norske samfunnet, så den første rapporten min, det var en sånn stensil. Jeg ser Dag Østberg her oppe, du, jeg tror ikke det var du som stensilerte den, det var litt sikkert skyldpliktig. Nei, ja. Men, hva? Ja. Men den ble veldig, det var det ingen som snakket om, og så fant den som bok i 72 eller 3. Da var det heller ingen, det var én anmeldelse. Og så ble den kanonisert nok så mye, det var jo mye. Og nå snakket han om det. Men det var helt taust om det, det var så vanskelig å ta det. Hvordan kan det ta seg at det ikke var fienden Tyskland som var fiendsyndrom, men det var det noe. Nå fikk jeg beskjed om å runde av. Og Bertheim lytter jo. Så da må jeg jo bare si at sånn det viktige for meg nå, fremover, det er jo å passe på at vi ikke blir statstjenere. Det er faren nå. Nå er det, vi suges inn i forskningsråd, vi suges inn av ministerer, vi skal gi yre støtte på det her og der. Men tenk om vi er på gang kurs da. Vi trenger å styrke universitetet, passe på at vi ikke blir spist av et stort administrativt statlig organ og et forskningsrådsorgan, og prøver å få lov til å være uromakere og kritikere i det norske, og ikke bli willing servants til en utvikling som kanskje går i fullstendig gal retning, og jeg tror den gjør. Takk for at dere lyttet. En av endringene i sosiologien fra den gang til i dag er tiltagende åpninger for sosialpsykologiske problemstillinger, for eksempel spørsmål om empati i møte mellom innvandrere og det norske samfunn, som Elgin og Friberg tok opp i fjorårets sosialpsykologiske nummer av sosiologi i dag, og der de viser til sosialpsykologiske eksperimenter som viser at forskjell i status og makt påvirker deltakernes empati. Han var med mennesker å gjøre, som Nils Kristi sa. Selv utga jeg i forfjor boken Roots and Collapse of Empathy, som spenner fra spedbarns grunnlag for delaktighet og medfølelse til det kritiske sammenbrudd hos vanlige mennesker, som Nils Kristi nå nettopp nevnte, som deltar i folkemord eller blir terrorister. Jeg viser til fangevokteren i konsentrasjonsleiren, og jeg viser til siste delen, Anders Behring Breivik. Og da jeg på 80-tallet begynte å studere spedbarns prososialitet og omsorgsgivning, for eksempel hvordan nyfødte kunne delta i ensidig samspill med omsorgsgiver, hvordan ettåringer kunne mate andre, og toåringer dele mat og vise omsorg for hverandre, så var det den gang, i 1989, helt naturlig at jeg måtte disputere om dette ved Psykologisk institutt i Universitetet i Bergen. Samtidig innebar dette å bryte med det modellmonopol som Freud og Piaget hadde hatt om det asosiale og egocentriske spedbarnet,
som gradvis desentrerer seg. Som det rakt motsatte påviste jeg hvordan 11 måneder gamle kan være alt det sentrisk delaktige i munnbevegelsene til dem de mater, og senere pekt på noe av det neurososiale grunnlaget for slik empati og delaktighet i form av såkalte speilnevroner som jeg spådde ville bli oppdaget. Og når vi opplever andres smerte ved selv å føle smerten, så er det et neurososialt grunnlag som er virksomt. En delvis endring som vi kan se i dag efter Eias og Iles fødsel eller blittsel, er en viss tiltakende åpenhet for spørsmål om hjernen, om gener og om evolusjon. Da jeg parallelt med mine spedbarnsstudier begynte å sammenligne med voksne unge forhold blant skimpansene i Kristiansand dyrepark, fikk jeg skråblikk fra mine sosiologkolleger med spørsmål om jeg hadde fortapt meg i sosiobiologi. Men det var et evolusjonssprang jeg var på jakt efter. Men skimpansungene kan klynge seg til morens rygg, så mistet våre hominidunger den fordelen da vi reiste oss opp på to. Og før vi oppfant slynger til å bære barna i, som kanskje emigrerende homo erectus kan ha oppfunnet. Før det, når barna måtte settes på bakken, må det ha skjedd et genetisk sprang med at hominidbarna ble i stand til ansiktlæring av de voksne forbildene, det vil si kunne oppvise den desentrering under evolusjonen som Piaget feilaktig tilskrev oppveksten, og som blant annet Hamas adopterte. Når det gjelder utfordringer for sosiologien i dag, så ser jeg på en av utfordringene er internets og sosiale mediers omfang og inngripen i vårt samfunnsliv og dagligliv, fra hvordan 2- og 3-åringer sitter ved siden av hverandre og berører taster og skjermer, men ikke hverandre, til nettdating, men også nettmobbing. Det siste hadde jeg ikke forestilt meg da jeg for 35 år siden spådde fremveksten av det jeg kalte nettsamfunnet, og den gangen supplerte Dyrkheims skille mellom såkalt mekanisk og organisk solidaritet med det jeg kalte for elektronisk solidaritet, som ville åpne for person- og saksorientert menings- og informasjonsutveksling på tvers av familie- og arbeidsstruktur, med tilbud, med mangfold av modeller, data og spill, og der nærkontakt ble supplert med fjernkontakt via skjerm. Den gangen brukte jeg uttrykket «bare se og høre, ikke røre». Men jeg hadde ikke forestilt meg sosiale mediers gjennomslagskraft med nettmobbing som noen gang kan utløse selvmord, eller hvordan nettet kunne brukes til å mobilisere og understøtte terror, som i Breiviks tilfelle med hans støttespillere på nettet både før og etter 22. juli. Og nå opplever vi blant annet hvordan nettet har formidlet karikaturtegninger som har utløst terror ut fra religiøs fanatisme, og som Kristeva kaller en ny form for krig i Europa, som et slags virus til en epidemi som ligger latent for deretter å bryte ut. Hun ser det slik at arbeidsløshet og radikalisering blant ungdommer i franske forsteder åpner for at radikal islam blir bandasje på sårene for unge jidaister. Selv forsøker hun å møte dette gjennom psykoanalytiske tilbud til vanskeligstilt ungdom. For 66 år siden utga George Orwell, eller Blair som han egentlig het, en uhyggelig fremtidsroman 1984, der han skildrer det gjennomførte tvangssamfunn med tvangsdirigering, forfølgelse og slavebinding, med all makt samlet, materielt, strukturelt og over symbol- og meningsprosesser. Og der dobbelttenkning med slagord som krigsstyrke og fredsstyrke går igjen, med en overvåkende storebror som ser deg og sørger for ensrettingen. Kjenner vi igjen dette? I min bok Dialogens vilkår i datasamfunnet fra 1983 svarte jeg, jeg siterer, «Ja, det er kjente toner fra ekstremistsammenhenger, der politisk og eller religiøs ensretting er drevet særlig langt. Argumentasjon ut fra kryssende perspektiver blir umulig i slike sammenhenger. Enhver motforestilling blir utelukket, fortrengt eller svelget av den rådende forestillingen. Og i dag, hva med dataovervåking uten grenser, med utlendinger som ikke får personvern, med avsløringer som innbyr til fengselsstraff,
når datanettsamfunnet oppviser elektronisk tvang og forfølgelse. Kanskje vi som sosiologer og sosialpsykologer kunne forsøke å slå litt i lyd for dialog og elektronisk solidaritet. En sentral utfordring angår hvordan modellmektige sosialiseringsagenter kan forlede til etnosentrisme som innbyr til å neddefinere og utdefinere andre utenfor fellesskapet, ikke minst annerledes tenkende og annerledes troende, som Thomas Hylland Eriksen påpeker. Han anfører at modellmaktteorien kan kaste lys over kommunikasjonen mellom nordmenn og innvandrere. De etnisk norske avgrenser den norske hovedvirkeligheten som minoritetene må forholde seg til. I og med at de etniske norske har kontrollen over fasitsvarene på spørsmål om virkeligheten, får nordmenn modellmakt i kommunikasjonen med minoritetene. De må lære seg norsk språk, norsk skikk og bruk, norske lover og så videre. Apropos, Hylland Eriksen fortalte i en forelesning for ikke lenge siden at da han var student, var det forbud mot å lese mine bøker. Det har endret seg. En annen utfordring gjelder forståelsen av samvirke mellom natur, kultur og samspillsmessig næring helt fra begynnelsen. Kapasiteten for det gjensidige og affektivt inntonende samspill som spedbarn kan delta i med voksne blir en grunnkompetanse som vedvarer gjennom det meste av livet og understøtter høyere trinn med objektorientert og språklig utfoldelse og forståelse av andres misforståelse. Medfødte disposisjoner kan ikke aktualiseres og utfoldes uten samspillsmessig næring og miljøtilbud. Og hjerneprosesser som nødvendig forutsetning for utvikling og utfoldelse av sosial og prososial atferd springer ikke bare ut av arvematerialet, der for øvrig miljøet kan påvirke genenes aktivitet gjennom såkalt av-påbrytere, som Hessen og Stenseth kaller det, men også av miljøets påvirkning av hjernens nevrologiske organisasjon og struktur, med begynnende åpninger for alle slags koblinger som efter hvert lukker seg til. Tre setninger til. Jeg merker at jeg er litt for alvorlig. Jeg skulle prøve å være litt muntrere. Men det blir en kombinasjon. Nok en utfordring gjelder hvordan kjønnsforskjeller slår ut hannkjønn som taper i sosial forstand. Det er en ny trekk ved kjønnsforskjeller. Vi ser noen spedbarn med mødre med fødselsdepresjon, der det bare er guttebabyer som blir lidende opp i semen, ikke jentebabyene. Vi ser dem at 3 til 4 gutter blir, for hver jente blir autister med redusert evne til følelsesmessig forståelse av andre. Og vi ser det med hensyn til hvordan kvinner er samfølelsesmessig flinkere til å dyrke og beholde sine sosiale nettverk, mens eldre menn, som oss, blir asosiale enstøvinger. Så vi tar den store sveip i denne samtalen som nå skal følge. Det var jo ikke så veldig mange sosiologer i starten, som du jo beskrev. Jeg lurer på om du vil si noe om hvilke studieområder som var mest fremme i fagets ungdom. Jeg synes det var veldig meget inspirert at vi skulle kunne USA-sosiologien. Og det var rett etter at krigen og okkupasjonen var slutt, og så skulle vi dukke ned i Parsons mønstervariabler. De måtte vi også lære. Jeg holdt meg unna så godt jeg kunne. Og jeg syntes det var nettopp dette, men det var jo et forsøk med Mo i Rana-prosjektet, og det var slike ting, men det ble veldig meget av gjesteopptredende fra utlandet. Og vil du si hva Mo i Rana-prosjektet var for? Ja, det vet jeg ikke ordentlig. Men det var mye snakk om det. Det var et sånt. Finne ut hvordan et industrisamfunn ble bygget opp. Og alt det der. Og det ble jo et veldig
Nei, jeg tar en bitte liten parentes. Det ble en fin fabrikkmiljø der, som jeg fikk illustrert nok så nylig, ja, for noen få år siden. Vet dere hva de gjorde med alle de jugoslavene og alle de russerne som var drept i Nord-Norge? De skulle lave jernbane og sånt nå, foran invasjonen. Og de lå lik langs hele kysten. De ble gravd opp. For de bor i en norsk båt, alle likene. Og stablet ned på Kjøtta, tror jeg, der, i noen store gravanlegg der. Man kunne jo ikke ha dette at russere skulle reise rundt her for å se sine avdøde steder. Og det har skjedd i Norge. I alle disse som har lidd og dødd her, de er blitt plassert her, unntatt de som har kommet til jorden i Mo i Rana. Der sa Arbeiderforeningen, dette er for jævlig. De går til fabrikken. Og de sa at nå stenger vi fabrikken hvis dere tar likene. De tok ikke likene, men reiste til neste likpost. Så, det var mora da. Andre temaer som var... Jeg synes det var veldig mye strev med formalstrukturer. Og at det ble veldig lite sånn ordentlig. Hvordan er nå det sosiale liv? Hvordan kan vi ta vare på elementene i det sosiale liv, og det ble oppbygget en terminologi som jeg mislikte. Jeg husker det godt, ja. Første gang jeg virkelig ble glad i Jo Sandenes, det var jeg hadde skrevet en bok som het noe moderne synspunkter på samfunnsforskningen eller noe sånt, og ga han. Og Jo Sandenes var en veldig ærlig mann, så et par uker etter kom han tilbake til meg og sa, du Nils, dette skjønte jeg ingenting av. Vi rotet oss inn i en språkform som var helt forferdelig, og som fortsatt i noen grad finnes i faget. Derfor har jeg skrevet litt av bok som heter Små ord for store spørsmål. Vi må jo kunne snakke på enkle måter om noe så greit som samfunnet vårt. Det er helt forferdelig, den sosiologiske teknologien, og gjør jo at det skapes en avstand mellom oss og det samfunnet som vi er en del av. Jeg vil ikke si at vi skapet nødvendigvis betjener, ja. Vi kan ha det fint. Det er mange av oss som er så heldige at vi har fått lov til å gå rundt og fundere. Det er et fantastisk privilegium. Da kan vi jo betale tilbake ved å fortelle bort hva vi har fundert ut, da. Men da får vi jo si det sånn at alle, eller tilnærmet alle, skjønner det. Og da er ordet så viktig. Vi må ikke gå inn i den forferdelige vitenskapelige tradisjonen og henfallet til et fagspråk. Jeg prøver i hvert fall å si til folk jeg møter om dette, at det er ikke noe jeg vet. Ja, nå er det kanskje ikke så mye jeg vet, men det er ikke noe jeg vet jeg ikke kan si helt vanlig ord. Og det synes jeg kunne gjelde sosiologien i sin omgivning. Vi kan gå over til noen litt rarere ord, fordi Stein Bråten, du ville gjerne at jeg skulle snakke med deg, eller at jeg løfte fram din tidlige interesse for matematisk orientert teori og datasimulering. Ja, apropos det Nils Kristi sa, et spørsmål er jo hvordan sosiologi og samfunnsfag i dag forholder seg til datasimulering og matematisk orientert teori for noen år siden. Så kom en sosialøkonom til meg og fortalte at de hadde begynt med datasimulering. Han var nysgjerrig på det jeg gjorde på slutten av 1960-tallet, der jeg bygde verdens første datamodell for å simulere mellompersonlig kommunikasjon i befolkningen, og som senere ble anlagt på EF-striden. Og 1980 arrangerte Filosofisk fagkveld en debatt mellom Jon Elster og meg i biologibygget på Blindern, med utgangspunkt i Elsters erklæring om at matematisk spillteori ville bli den samlende fellesramme for samfunnsvitenskapene. Det hørte i anekdoten at brannalarmen gikk, ikke fordi vi hadde så heftig debatt, men på grunn av røkutvikling. Og så kom vi til vår første professor, Sverre Holm, som var interessert i formelle modeller av samhandling. Ikke bare det, han skrev et utkast til sosiologien som fotnoter til Process and Reality, som var skrevet av Whitehead. Det er den vanskeligste boken som er skrevet i forrige århundre. Man må ha lest hele for å skjønne de første setningene til Whitehead.
Han skrev det efter at han hadde skrevet Principia Mathematica sammen med Bertrand Russell. Dette var prosessfilosofi, og her vektlegger han blant annet skille mellom representational immediacy og presentational immediacy, som jeg har trukket veksler på, blant annet skille mellom representerende middelbarhet og den følte umiddelbarhet i her og nå forstand. Var på den tiden for øvrig at økonomen Alfred Kuhn fremsatte ideen om at sosiologien, definert slik at faget også omfattet sosialpsykologi, burde kunne spille en tverrfaglig grunnlagsrolle i samfunnsvitenskap, og som han anså hadde som hovedområder organisasjon, kommunikasjon og bytte, og der sosiologien kunne tilby grunnbegreper og redskaper for intra- og intersystembeskrivelseanalyse, som han sa, providing the basic tools underlying the other more specialized discipline, not the leftovers of the other disciplines, but their underpinning. Og i dag, 40 år senere, kanskje denne konferansen kan tyde på at det kan være en åpning for akkurat det der. Jeg vet, jeg husker jo i hultiden så Galtung kom jo løpende og sa at uten at vi liksom kunne matematikken og sånn, så var det ingen fremtid å holde på med dette faget. Og det var derfor han og Sverre Holm fikk et veldig godt forhold. Det var hyggelig, og det var veldig fint for dem, men jeg er overbevist om at det er en dødslinje. Nå hopper vi videre. Vi klipper faktisk noe av det Fredrik Engelstad sa i sin innledning, hvor det var så mye folk på disse statsvitenskapssamlingene, for der var det så mye store politikere, og det har jo ikke vi hatt. Og det... Vi har jo noen ganske tydelige personer som, i politikken som er sosiologer. For eksempel Gudmund Hernes, som jo absolutt er en sosiolog og vil si teknokrat, kan man vel si. Vil jeg spørre deg om utviklingen av sosiologifaget, eller sosiologifagets selvforståelse, da, sammenlignet med for eksempel sosialøkonomi eller samfunnsøkonomi, som et fag... som tar den rollen som Engelstad snakket om, som skal forme samfunnet vårt og bygge departementenes NOU-er fremover. Jeg synes jo for det første kanskje at sosialøkonomien ikke bør være noen særlig modell for oss. Deres suksess er ikke til de grader overveldende. Tenker du på krise i Europa? Jeg tenker på det meste. Og det er jo veldig viktig for oss nå, jeg tror det er viktig for oss nå, det er å forsøke å se hvor er det vi går med denne utviklingen. Det var en kjempeinteressant artikkel i Klassekampen for 2 dager siden om det gode ved dovenskap. Nå vil industrisamfunnet, og det vil jo stort sett si kapitalens innehavere, skal de jo ha oss til, de synes det er fælt, folk slapper av drar tidlig hjem og tar ferie allerede fra kanskje torsdagskvelden. Ja, ikke det bra? Og skal vi fortsette å bygge ut sånn at konsumet kan bli enda større? Er det ikke der vi har et problem da? Er det ikke viktig nå å gripe tilbake? Nå tenkte jeg skulle tatt med meg det nummeret av Klassekampen. Å gripe tilbake til denne tanken om at tiden er ikke der for at den skal arbeides i. Tiden er der for at den skal gledes i. Vi skal ha mange andre ting. Ellers så går vi mot en rene katastrofe med vår klode. Så vi må jo være lykkelige når noen prøver å gå forsiktig frem. Og som jeg har allerede berørt, vær forsiktig med å lytte til statsministre av forskjellig politisk bakgrunn som alltid sier vi skal utvikle Norge. Utvikle Norge? Det er sånn, jeg prøver av og til å bruke det bildet her, vi har sittet på tog, vi har passert mange landskaper, mye fælt. Noe fint også, mange stasjoner jeg kunne
hatt lyst på å stoppe toget og gå av. Vi alle fikk gå av. Men vi skal videre. Hvor skal vi da? Vi må stoppe opp der og tenke. Og jeg har den formastelige, forferdelige tanken. At tenk om vi kunne brent opp oljefondet. Jeg sier det til dypt alvor. Er det sikkert at det er noe fint at vi eier det største fond for å drive utviklingen i alle mulige retninger som finnes i verden? De har heldigvis kastet bort mange milliarder, viser det seg på noen engelske greier de har vært oppe i nettopp. Det var noen som hadde hatt hestekjøtt i hamburgerne. Og det er ikke noe vi kan ikke, for vi må jo prøve å tenke fritt på disse tingene nå. Prøve å skjønne hvor det blir av oss hvis vi fortsetter akkurat sånn. Ja, men jeg, dette er da en sosiologisk mening, og jeg kan forsikre at det er en skandaløs mening. Ja, det var jo noe annet Engelstad var inne på. Begrepene som er mer fra kultursfæren, kunst for kunstens skyld, sosiologi for sosiologiens skyld, er ikke det mulig da? Skal dette nyttebegrepet som ble repetert mye i sted, hva tenker du om det? Jeg tror på, nei, jeg evner ikke å svare på spørsmålet. Jeg er med på det som nå ble sagt, og det som Fredrik Engelstad nevnte. Jeg har ikke noen motforestilling mot det. Vi har overskrift, for nå skal vi runde av her, men overskriften for den hele lanseringsfestivalen er ut av akademia. Og da er det jo kanskje lett å tenke at det andre stedet enn akademia er medieoffentligheten. Men da er det fint å kunne minne om at det er bare en av mange kanaler for formidling. Tenkte vi ville spørre dere litt om hvilke andre arenaer enn akademia dere har formidlet deres forskning opp gjennom årene. Ja, jeg har jo hatt mye med straffen å gjøre, og jeg har jo da holdt masse forelesninger for fengselsfolk. Og efter noen år, men for da var jeg også en skandale, så ble jeg invitert til politiskolen, som det den gang het. Klassen hadde arbeidet i flere måneder på å forberede for å ta meg når jeg kom. Men vi ble godt forlikt, for det er jo noe fellesskap, det er ikke noe vanskelig å formidle en sosiologi som nok så mange føler seg hjemme i. Ja, sånn tenkte bestemoren min. Eller sånn går det an å se det. Og sånn, jeg vil jo i grunnen komme nok så nær det andre mennesket hvis jeg kunne få lov. Men det er vanskelig og farlig. Ja, og hvordan skal vi få det til? Og nå, hvordan vi skal formidle oss, det store problemet nå med den politiske retningen er jo den vanvittige sentraliseringstendensen alle steder. Slå sammen kommuner, få det større enheter, alle veiene. Det passer jo godt for oss akademikere, da, for da trenger de eksperter der inne. Mens vi kunne jo også si som en sånn motting, kanskje vi skulle prøve å bryte det ned i gammeldagse små enheter, som, hvor man er tilbake til dette, at man fikk da i noen grad sett hverandre, og fikk møttes i en offentlighet som ikke var den store, men den lille. Og det er jo mye i våre fag, nettopp om det, hvordan bevarer vi det sivile samfunnet. Det står for meg som det helt sentrale spørsmål i den fremtidige utviklingen. Og se med dyp angst på sentraliseringstendensene, men med betydelig håp, for når man sier dette, går inn i diskusjoner om dette på en alvorlig måte, så synes jeg man blir hørt ganske mye. Men det er naturlig for meg å si at vi må jo stille opp når vi blir spurt, og selvfølgelig også benytte media så godt vi kan. Jeg synes det er mulig å skrive, det er mye morsommere å skrive enn å lese. Så derfor bruker jeg formidler meg nok så ofte. Det er en måte å tenke på, det er å skrive. Så det er ikke det verste. Da må vi runde av, og da runder vi av med da både dyp angst og håp. Det er jo ikke det verste. Takk for oss.